morgen alle sammen. Klokka er 8:15 eller sånt. Jeg vet ikke om jeg forklarte det i vloggen i går, men jeg endte opp med å dra og sove hos Petter i går. Bare fordi jeg hadde lyst, egentlig. Så nå skal jeg hjem til Pia, vi skal spise litt frokost. Vi skal åpne kalendere. Ja, gjøre sånne ting da, før Pia skal på jobb. Jeg skulle egentlig vært med til IKEA i dag sammen med Mari og Maria, men kroppen og hodet henger ikke helt med, så jeg bestemte meg for å være hjemme. Jeg tror det er kjempekaldt ut i dag. Det ser veldig sånn ut, så jeg må i hvert fall skrape. Og jeg tror det er veldig kaldt. Vi får se. Kan du se ut som det er kaldt, ja? Se på denne medisete tingen her. Hjelpes meg. Så da er det bare til å få på varmen, for å si det sånn. 6 grader er det ute i dag. -6, altså. Oi, oi, oi. Så, men jeg har fått skrape, jeg må bare vente til alt innvendig dog og is også går bort. What is this? Negi cutter. Hva er negi? I don't know. Men det er en kitchen gadget i hvert fall. Og så er det den som jeg fikk tips om, den der kakedeleren. Og den her. Spennende, spennende. Kalendertid! I dag er det 14. Oh, den her er det tyngde på. Yndlingstallet mitt. Beauty for the body and soul, står det på den her. Ganske sikker på at det enten er shower gel eller body lotion, eller... Oh, British Rose shower gel. Oi, hjelp, den var vanskelig å få til. Eller er det jeg som har... Morgenhender, holdt jeg på å si. Herregud. Oh. Det var godt. Se her nå, nå har vi jo snart 10 dager igjen. Skal du åpne en sånn langen? Yay! Og så skal jeg åpne det. Ok. Ok, ok. Jeg har flere kalendere, jeg. Så er det nissen. Det er fortsatt 14, holdt jeg på å åpne 16. Julesnisse. Og så er det sjokoladekalenderen. Og i dag var det et juletre. Har vi flaks i dag, Gabi? Ja. Show me the money, som du ville sagt. Men hvordan figur fikk vi da? Vi fikk stjerne. Stjerne. Ok. Så hvis 8 av de 10 dagene igjen til jul er stjerne, så får vi 50.000. Woohoo! Lov å håpe. Ja, ja, man skal være optimistiske da. Ja. En julekugle. Det kommer til å stave et eller annet, tror jeg, altså. Ja. For her stod det et tall, da. Men det er ikke bokstavelig tall på alle sammen. Nei. Mystifistisk. Jopp. Vi har en stor luke i dag.
Vi alle gjør det. Mini sponges. Jeg vet ikke hva de skal brukes til. Perfect for applying concealer, highlighter and foundation. Skal du ta på deg foundation med de her? Det hadde bare tatt 5 år. Det hadde det. Da er jeg ferdig med å redigere en video. Det er månedens veggisboks. Juhu! Så da har jeg redigert den, så den skal bare lastes opp mens jeg driver og kjører Pia på jobb og sånn. Vi har nettopp fått en veldig hyggelig melding av han som lagde dokumentaren som jeg og Guro var med på i høst. Hallo, Vebjørn! Og hvis dere går, vi kommer til å linke den stemmesiden under her, og den kommer til å ligge fast nå. Hvor lenge kan man stemme? Står I don't noe, know. Det står ikke noe om det der. Nei, vi vet ikke hvor lenge, men vi legger den under vloggene nå, i hvert fall neste uke da, så får vi se hvor langt det her holder. Men PT-dokumentarserien er nominert som årets beste 2016 på nattogdag.no. Ja, så dere, hvis dere vil, selvfølgelig, vi skal ikke tvinge dere, men det hadde vært veldig hyggelig da, om dere hadde gått inn og stemt. For det er vel årets beste TV, var det der vi var, der, vi. Jeg sier vi, ja. Vi er ikke nominert. Altså, vi er litt nominert, da. Årets TV, ja. Det er tre... Samme Trygdekontoret og Humornjø. Nye. Men hvis dere har lyst, så kan dere gå inn og stemme på P3-dokumentaren. Men anyway, så det her var jo kjempegøy. Det var en litt morsom nyhet å få sånn på ettermiddagen. Woop woop! Så nå skal Guro gå og dusje, for at nå kommer snart Helle. Ja. Du, Brøggen! Hei! Men du har jo vært... Hun er bare ikke helt nede enda, hun. Ja, nei, herregud. Helle er her! Helle kom midt i videofilming. Så jeg bare satt meg her, så jeg bare ut av kamera. Ja! Takk, Guro! Ja! Billig. Peppi kommer ikke til å tro det han ser, for at han vet jo at jeg er redd for hunder, så han bare ruller inn på hunder. Men det her er jo ikke en hund, det er jo en katt. Ja, ikke sant? Ja, da. Prøv at hun er det jo vant til. Ja. Ja, men det er det jeg sier til han, og jeg er ikke redd for de jeg kjenner. Vi har jo nå kjent hverandre et år. Ja, gratulerer til oss! Det er faktisk over et år, så skal vi være helt tekniske. Ja, det var, ja, det var jo i november, da jeg nettopp hadde pyntet juletreet mitt. Ja. Men så skal det jo sies at det juletreet stod jo ute til sånn cirka februar, så det er jo ikke noe rart at jeg ikke har tatt ut ennå. Jeg og Guro fikk sånn... Yes. Vi la jo ut bilder på Twitter og sånn om at vi hadde pyntet juletreet. Og da ble vi tweetet tilbake fra noen sånne Christmas police eller et eller annet, om at... Det var for tidlig? Ja, det var 2 uker for tidlig. Så vi måtte ha juletreet oppe 2 uker lenger enn normalt, da. Og fordi at... Ja, men så ble jeg sånn... Det, for det var liksom straffen, da. Men ja, men da sånn, har dere på en måte allerede hatt det oppe ja, 2 uker for tidlig. Ja, pluss at... Altså, tydeligvis da, så elsker vi jo jula siden vi har juletreet oppe så tidlig. Ja. Så det at vi må ha juletreet oppe 2 uker lenger, det er jo egentlig ikke noe straff. Veldig godt, Mike. Så jeg bare, å nei, Guro! Oh, no! Hjelp, hva skal vi gjøre? Det er rota vårt å ta ned det treet som klikket der, så det er ikke greit. Hei! Skal du være med i vloggen? Spiser du lo? Skal du vlogge? Hei, hei. Hun elsker å være på vlogg, vet du. Hun har jo... Kanskje 50% av det jeg finner til vloggmøs er jo lykke. Hvor søt blir jo ikke vloggen når det er dyr i bildet, da, Guro? Det er derfor vi må få oss hund. Ja. Det er en god grunn til å skaffe seg hund, egentlig. Veldig. Hun og barn. Det er veldig... Barn gjør seg veldig bra på film. Hvorfor filmet du ikke det? Jeg går glipp av the golden moments. Det er jo bare at Lykke er ikke så... Hun er glad i å bli holdt og sånn. Men hun er sånn... Bare ikke om deg. Nå! Ja. Nå skal jeg ned! Og så har hun ikke tid. Lykke her. Sitt. Du, frøken. Er alt for mye spennende. Hun er så lydig, vet du. Er så lydig. Det er sånn... Lykkes.
snus? Ja, ikke sant? Ja, på to bein, ja! Hvor er kjøleskapet? Hvor er kjøleskapet? Fin guro! Nei, hvor er kjøleskapet? Ikke? Gå bort fra guro nå, for nå skal guro ut, altså det skal kjøleskapet ut. Men guro skal inn, her. Lykke. Kom her. Guro har lagd frokost. Neida! Middag har hun lagd frokost. Hva er det for noe tull da? Det ser ikke ut som frokost på meg. Nei, det her er sånn frokost vi spiser da. Det som fikk seg et blanket. Bare det er dates. Det er dates. Jeg har ikke dekket på bordet, men jeg har hatt sluttet av bordet. Det er på meg, ja. Ja, men Pia, hvorfor du skal ha maten her? Ja. Det er derfor jeg setter alt her. Ta sånn. Jeg også. I backup-tilfelle. Ja. Men også noen fancy sprøytepose, det ga vi ikke over for, så vi går for sånne smørkniver da. Ja! Og så smører vi. Og nå tenker jeg at det viktigste er at vi samarbeider. Ok. Hørte du si jeg proffet deg? Nei, du hørte som en barnehagetante. Ah, ja, okay. Det viktigste er at vi deler. Ja. At vi nei, Tommy, legg fra deg den dokka. Det var Karine som lekte med. Der. Men nå skjønte jeg ingenting. Jo, det er sant. Jo, men hvor skal de der enn da? Er de her, det er taket det, tenker jeg. Det er det, vet du. Nå var det nesten som vi fikk vinduer på taket her. Eløy-mafian. Ja. Det er det. Ok, er det min jobb til å se... Oh, nei, sånn var det. Ja. Dette går så bra. Vi gjør faktisk det da, mot all formodning. Gelé-shot! Eller... Gelé-shot! Topp! Kling! Kling! Nelett. Nå kommer alt til å falle sammen. Ja, nei, men disse sitter ikke helt riktig, men det er på gå. Ja, lydig. Ta-ta! Woho! Yay! Nei, men da er det jo bare pyntinga igjen, men da... Oi, og jeg skal jo, altså... Oi da. Så den går bare... De har ikke stivnet enda, så nei, og den begynte å skli nedover. Ok. Det er en liten krise her, men det går. Men jeg skal innrømme at for jeg og mamma vi var og så på nyinnspillingen av Reisen til julestjernen. Reisen til julestjernen. Og det er jo, unnskyld meg, jeg skal bare svare litt sånn. Og det er jo litt synd, ikke sant? Fordi at særlig vi som, jeg har ikke lyst til å si at jeg er gamle da. Nei, men vi som har vokst opp med denne filmen hvert år og sånn, ikke sant? Vi kommer til å ha... Jeg føler at denne veggen er veldig skjev. Hørst, det ser ikke kamera. Oi, oi! Men dette ser kamera! Hvis vi... Vi tok jo ingen shot for at taket på kirka skulle sitte. Det er sånn jeg mer. Okay. Interesting! Du, vet du hva? Vi setter taket sånn her. Ja. Ta-da! Nei. Det var ingenting som knakk, da. Nei. Nei, og det sier jo kanskje litt om hvor gammelt det er. Men nå er jo... Er det fra i fjor? Nei. Men det er fra veldig, veldig tidlig i november. Ja, men det er ikke farlig. De får svar på bildet, liksom. Men det er bedre å ha det i flere dager, liksom. Ja, det er tre dager eller sånn, tror jeg det ligger der. Og så er det da... Så du kan svare på bildene ved å trykke der. Kult! Sånn som her, liksom. Og så kan alle se hva du har svart. Mm. Og så kan man, se her, liksom, her er liksom en som har skrevet sånn, og så... Ja, og så når dere svarer, ikke sant? Mm. Så får vi svart. Og så her om dagen så var det da en som hadde lagt ut... skal vi se, ikke sant? Her, klar for trening. Og så er det sånn, er du også på gruppe, ikke sant? Så da snakker to av de som er i gruppa med hverandre. Og det er kjempehyggelig at de også kan snakke sammen. Fordi det er sånn som når vi får Snapchat, det er kjempehyggelig det også. Men da er det jo bare de som... Det er ikke like inkluderende, liksom. Nei, det er det ikke. Så da er det liksom sånn... Det er veldig bra community-bygger, da. Mm. Koselig å kunne snakke med følgerne sine, og de kan snakke med dere. Ja, så det er kjempe... Vi liker det veldig godt. Det er bare at vi må være flinke til å huske på å bruke det. Ja. Jeg er sammen med Snapchat, altså jeg har jo min egen Snapchat, men jeg føler at det er mest riktig å bruke den som vi har felles. Med tanke på at de som på en måte følger meg på Snapchat, er jo stort sett de som følger Norway Twins også. Ja. Så jeg synes det er mer riktig å bruke den.
Nei, jeg husker jo ikke å bruke Snapchat. Eller jeg har sluttet å bruke det med venner, og da bruker jeg det på en måte ikke til YouTube heller. Nei. Med mindre jeg spesifikt kommer på at nå må jeg filme noe til YouTube. Mm. Og så var jeg veldig god på det i sommer, i sånn 3-4 dager. Mm. Og så har jeg hatt en pause på et halvt år. Ja. Og så, nå så driver jeg over med vlogmas, så nå er det ikke noe vits, føler jeg. Nei, jeg bare filmer de samme tingene. Ja. Det var feil. Du var bare klart å få den her. Sånn. Oh. Det var ikke din feil. Det var lykke. Så, og så den. Skjønner vi den da? Ja, den skjønte vi ut. Inne i magen, han tar seg. Ja. Og så rundt. Mm-hmm. Nei, nå blir du godt pakket inn, du. Sånn. Det var ikke meningen. Ja, det går fint. Hun er veldig tålmodig. Altså. Eller hun har blitt det. Hun var ikke det da hun var liten. Da beit hun og sparket og løp sin vei, og man måtte tvinge henne på. Med klærne i år så har hun bare glemt at det var et problem i fjor. Så! Ja, god jenta! Nå må gjemme deg. Jo, hvor de ekkelte får på klær. Jo, de var ekkelt. Hun kommer til mamma. Mamma, se hva som skjedde! Men djevel, da han har kledde på meg. Ja. Hallo, hvis jo ikke hva han ikke gjør engang. Nei. Og jeg er på kave. Vi er på kave. Vi er på kave. Her har du vært. Hallo. De husket ikke at jeg hadde bursdag før jeg sa at ja, men jeg har jo fått masse Reese's Pieces. Og så kom de og hentet meg inn i en pakke. Oh my god. Ikke bare, holy crap. Det som er kjipt er at nå skal jeg sitte i 40 minutter i bil, og når jeg kommer hjem så har jeg sikkert ingen igjen. Det er greit. Det er greit å ha car snacks. Tusen takk. Vær så god. Og da har jeg fått en julegave der som gleder meg til åpne. Skal vi vente til jul? Ja. Håper jeg. Ingen som vet om jeg åpner før. Med mindre jeg vlogger det. Ja. Ellers kan jeg vlogge det nå, og så putte inn i vloggen på julaften. Jeg har bare casually byttet klær, og så... Ja. For denne ene pakka. Og så gikk jeg tilbake til pippa da. Å, Gud. Ja, ja. Nei, men tusen takk. Vær så god. Å, det var super koselig å være her i dag. Ok, vær så god. Ja. Jeg har ikke noen kameramann, ja da. Men, eller jeg vet ikke om det er med i kamera eller sånt. Nei, du Nei. Filmer veldig fint den der. Ja. Der. Vær så god. Takk. Denne. Ja, den er fin. Altid går tiden alt for fort. Ja. Ja. Klokka er jo plutselig. Ikke to står litt sånn varme nu, sånn, og så bare... Hallo! Jeg vil filme fra alle kanter. De kan møte... Vloggene kan møte hverandre. Jeg har nettopp et kjempeblondine øyeblikk. To vlogger møter hverandre. Jaha! Jeg vil prøve å få deg med i bildet, da. Ja, sånn. Jeg holder lenger. Nei. Se, der er Pia, og der er jeg! Åh, der er Pia, og der er jeg. Oh my god, Inception, Vlogception. Yes. Ja. Nei, men ha det bra. Ha det. Takk for nå. Takk for nå, takk for at du kom. Husk, nå må du ikke glemme den da. Selvfølgelig ikke. Og da hadde jeg en sånn... Tipper det ligger under her. Ja. Den skal jeg lykke. Kan ikke bare løpe rundt vilt vel. Kan jeg gå ut den veien nå, eller er det ikke åpent? Hvis ikke det er åpent, så kan jeg låse deg ut, jeg. Da sier vi natta, folkens. Jeg skal prøve å få en litt tidlig kvelden i dag. Det har blitt litt sent de siste kveldene, på grunn av vloggen har tatt så lang tid å lagre seg. Men i dag så skal Guro få den herlige æren av å redigere vloggen. Og så lurer jeg faktisk litt på om jeg skal gå og legge meg. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Jeg vil forresten bare si gratulere med dagen til Malin, som har bursdag i dag, når dere ser det her. Jeg gratulerte henne på Snapchat, og jeg tenkte at vi får slenge det med i... Vi har egentlig to til også, som vi skal gratulere med dagen. Det er noen tvillinger som hadde bursdag 6. desember, som jeg fikk Snapchat om i sted. Ja. Mathilda lurte på om vi kunne hilse til... jeg er så usikker på hva som man sier de navnene. Marten og Abdulaman. Abdulaman. What? Hei, opp. Vent da.
Fordi det er sånn apostrof over. Why are you not focus? Fordi det kan hende bli for nærme. Ja, men det hjelper ikke. Kan du ikke bare legge inn bildet i vloggen? Da. Jeg kan legge inn bildet i vloggen. Ja, så da sier vi natta da. Natta. Natta.